Det er hvordan man egentlig ikke skal ferdes trygt, ja. Det har i hvert fall 5 centimeter. Truls, klarer du å komme deg bak, eller? Nei. Se på den gjengen der, da. Beklageligvis så er dette et bra bilde på den norske beredskapstroppen. Ja. Dette er mye bedre enn beredskapstroppen, faktisk. Vi kommer oss faktisk ut. Ja, men altså, vi klarer jo å ordne oss da. Dette er en rekvirert båt altså, fra lokalbefolkningen. Hvordan går det bak der? Ja. Men vi kan jo bare stikke over på øya og titte. Og så kan vi eventuelt dra tilbake. Ja. Her er i hvert fall Geitholmen. Jeg tipper at vi har jo sola mye lenger på den siden der da. Det har vi nok. Den der, den døra der, ja. det er ikke noe ved, ikke sant? Ja, det er kanskje mer enn jeg trodde, eller frykta. Du ser jo det er jo en god del tørre trær der. Ja. De kan vi ta, eller er det bare til bladløse fra høsten har kommet? Vi får se, vi går i land og ser. Er de døde, så tar vi dem. Hvis ikke, så får vi revurdere. Velkommen! Jo, takk. Jeg synes det er utrolig koselig å få selskap her, altså. Nå begynner folk å komme i orden her. Her er køya mi, Warbonnet Ridge Runner, og det har jo Truls der borte også. Og Thomas helt øverst her. Samme køya. Og så har Kenneth en Hennessy der. Ingen av oss har fått på, eller Thomas holder på å få på tarpen. Ingen av oss andre har tatt på den ennå. Det er Superfly-tarp fra Warbonnet vi alle sammen kjører. Den er veldig fin. Jeg har også på en spinndrift, en slags sokk utenpå køya mi, som gjør at jeg egentlig ikke trenger tarpen nå, for nå det kommer ikke til å regne i natt. Jeg ser sola der, og det er helt skyfritt. Og da hensikten er å blokke vind, og da funker den spinndriften helt ypperlig. Men jeg tror jeg kommer til å sette opp tarpen bare fordi det er morsomt. Må holde ferdighetene ved like her. Men her er i hvert fall køya mi. Hvis vi ser inni her. Jeg har fått på underquilten her. Det er 0 graders. Den går ned til minus 17-18 cirka. Og så er det en toppquilt som også er en 0 graders fra Warbonnet alt sammen. Jeg er veldig fornøyd med kvaliteten på Warbonnet. Men jeg har ikke prøvd disse 0 gradersene ennå. Jeg har bare kjørt 20 graders foreløpig. Og det begynner å bli litt det kaldeste laget nå når det begynner å nærme seg 0 grader. Så jeg er spent på det i natt. Der er vi, Truls. Vi kjører liggeunderlag. Hei, Kenneth. Ja, dessverre. Men det funker det, og når du først får det opp, så er det varmt og godt, ikke sant? Det ligger veldig bra. Ja. Det ligger veldig godt på. Og her er køya satt opp med myggnettingen. Ikke så mye mygg nå, tror jeg, men det blokker litt vind det også. Det blir litt lunere. Du også har myggnettingen innebygd på Hennessyen. Ja. Hennessy-køya er god. Ja, den er jo det. Veldig enkel å sette opp og veldig enkel å pakke sammen. Ja. Og så har du tarpen. Nei, tarpen sitter ikke på. Jeg tarp over, og så kjører jeg en DD underkill. Ja, riktig. Og så har du sovepose oppi. Sovepose, ja. Ja. Og så har men du har noe annet i sekken nå. For du har med deg mye rart. Jeg har med mye rart. Det gjør å pakke på litt. Det er noe som følte med når jeg kjøpte henne sin. Så følte det med sånn termounderlag som reflekterer varmen tilbake og inn, i stedet for at den går gjennom bånd og ut. Ja.
Og det har jeg lest funker bra. Jeg har ikke prøvd det selv, men jeg... Nei, det funker veldig bra. Ja. Nå er Thomas, han har laget seg en hule her, tror jeg. It's my cave, my crib, man. Se her da. Du skal ikke fryse her inne, Thomas. Nei, jeg tror ikke det. For her har du warbonneten, køya, og så har du en underquilt som ikke er lagd for køya, men du har modda den. Jeg har modda den. Dette her er en fra Hammock Gear, en incubator. Ja. 0 degree. Incubator fra Hammock Gear. Så har jeg en pose, en sånn 0 degree fra Kifari, oppi her som jeg skal bruke som en toppkilt. Så jeg er litt spent på det egentlig, for den her zippen går bare ned til 3/4. Ja. Så jeg bare snur den. Og ser jeg om det... Bruker den som en toppquilt, ja. Så nå gjelder det å få fotenden litt høyere enn hodeenden. Ja, det er viktig med den køya her. Ja. Ellers er det ikke så mye å tenke på med den køya her, for du trenger jo ikke bekymre deg for gradene dette henger ned eller noe sånt. Det er veldig enkelt å sette opp, men du bare må få føttene høyere enn hodet. Da sover du som en stein. Og så Superflyen da, og her har du jo satt opp med strikker og... Ja, nå skal jeg bare få tighta den enda mer. Ja. Det er mulig at jeg tighta den med her. I stedet for å dra en kryss, jeg har flere Ja. festehenger, i stedet for å dra på de festepunktene som er på ytteren, bare for å få den helt ned. Men det jeg har gjort, er at jeg har tatt bare strikk derfra, eller bare strikk, og så en liten bøyle her, så fester jeg den der. Ja, ikke sant? Og så sammen på andre siden. Ja, det er også en mulighet. For da får du den tighta på en måte opp sånn. Ja, det er også en mulighet. Den blir ikke helt tight her oppe, den blir litt sånn flagrende. Ja, det er det eneste. Men, Skal jeg dra men den ned? det Skal jeg dra funker den ned ganske. nå? Ja, Jeg skal teste. da blir det bra. Og sånn ser det ut når det er ferdig. Det skal bli deilig å våkne i morgen tidlig og bare line glidelåsen og se utover vannet. Ja, Thomas. We're having a ball. Yeah. Og der så har vi godstolen. Her skal vi sitte noen timer nå. Da får man noe i ryggen, har jeg skjønt. Ja, Men det har jeg jo med meg. det er veldig greit å ha noe både i ryggen og rumpa med den stolen her. Men hvor har jeg gjort av det? Her er bålbasen. Der er vi som vi har kløyva. Det ser ut når man våkner ute i skolen. Klokken er 7:30 eller noe. Den er 7:15. Det er fantastisk stille og fint her ute nå. Sånn er det når man har satt opp tarpen i porch mode. Ikke med den utsikten her. Fantastisk deilig. Der borte ligger de andre gutta. Ja, det er vakkert, Truls. Det er faktisk litt grann is på enden av køya mi her. Er det det, ja? Oi, der ja. Vært nede i -2. -2 på det kaldeste, ja. Ja. Oh, morning. Good morning. Men du har holdt... du har overlevd, Kenneth. Jeg har overlevd. Men det har ikke vært noe playa med
Løkeskogen. Her er det jo ikke liv. Det er ikke liv i han i det hele tatt. Sysler med. Gleder du deg til sattebavin, Thomas? Ja, sattebabi. Sattebavin til frokost. Alt er liksom Sattebavin til kvelds, sattebavin til frokost. Ikke noe vits i å forvirre magen med forskjellig mat. Nei. Katana-boyen fra Silky. Dette er da 500 mm versjonen, 50 cm er bladet. Du får også en 65 cm. Enda større, men den er nesten dobbelt så dyr. Så dette synes jeg er egentlig et veldig godt kompromiss i forhold til pris og den effekten du får ut av den. Så kan absolutt anbefale denne. Skal du på der, eller? Jeg bare lurer på om jeg... Prøv da. Jeg må i hvert fall komme meg ut her. Hvor er jeg? Du skal ha det selv lære. Nei, hva sier du da? Da er vi ute på sjøen igjen, altså. Det er her vi hører hjemme. Det er vi ikke helt sikre på. Nei, det er som det alltid er da. Det er jo balsam. Ja, ja. Kameraet er rettet mot hage. Det kan ikke jeg. Hage. Ja. Nei, dette er jo som balsam for sjelen. Det er jo ikke noe, det er så enkelt som det. Gjør man dette her regelmessig, så holder man seg frisk. Det der har vært hjemmet vårt i natt, altså, den der lille øya der. Får litt lyst til å bade nå, Thomas.